folk er dyster. Hva sa du? Så sitter og ser på sånne oppkonstruerte, du vil aldri gjette hva som skjer da. På TikTok? Ja. Du er ikke på TikTok, du? Nei, men jeg får TikTok i feeden min. Det er jo ikke TikTok, men det er YouTube. Nei, Facebook forsøker jo TikTok, ja. Gjør de det? Ja, har du ikke sett det? De har laget en sånn her TikTok-aktig banner. Det var en svær artikkel om det i The Economist, uansett. Ja. Ok, det visste jeg ikke. Det er, men det er jo til Twitter, da, som jeg har jo veldig mye snakk om for tiden. Mm. Det er to mennesker som mangler på Twitter. Det er jo Donald Trump og Asle Tøye. Så når Elon Musk nå er bak rattet, så får vi vel begge deler enn jeg med? Nei, du får ikke meg på Twitter. Hvorfor ikke? Alle andre er på Twitter, Asle. Kan ikke du bli med? Nå er jo Elon Musk der, og nå er jo alle de kule folkene der. Jeg synes, det er mulig at jeg er fordomsfull. Jeg synes at Twitter er et sted hvor de menneskene som har sterkest hånetrang briljerer. Nassim Taleb, for eksempel. Nassim er en knall. Han liker å ta mannen over ballen, men ja, ja. Mens den der, at sånn der piling der alle sammen hopper inn og latterliggjør hverandre og latterliggjør en person, der målet er liksom bare mobbinga, da. Det er ikke helt... det er ikke det som jeg liker best. Jeg liker Facebook bedre, men jeg er en sånn gammel type. Må ikke ta sosiale medier til som meg. Men vet du hvorfor Elon Musk kjøpte Twitter? Hvorfor? Ja. Da blir det jo... For å frigjøre oss alle. men han skulle frigjøre oss alle. Ja. Ja, men det var et case. Det er litt sånn interessant at... ikke sant? Jeg synes for øvrig at det er kjempemorsomt at hvordan mainstream-mediene er veldig skeptiske til at Twitter nå ikke skal sensurere fri tale. Nei, ingen sensurskirer, og det sier journalister som lever av ytringsfrihet. Og det er jo fordi alle vet at Twitter sensurerer den ene siden, så det er det alle virker som at ytringsfriheten er noe som appellerer så lenge det er ikke så lenge du selv ikke blir sensurert, men det er kjempebra hvis andre blir sensurert. Men vet du, grunnen, så vidt jeg har forstått, da. Det var den ene siden, og så det er jo også alle disse snakk om disse bottene også, altså både som politiske påvirkere, og som samler opp enorme momentum og akkumulerer følgere, og som kan liksom påvirke politikk da, i en viss grad, så, og det er et enormt sånt, man vet jo ikke helt detaljet på hva på en måte disse bottene, og hvor mye Twitter blir misbrukt. Det er vel kanskje del 2 av den her. Ja, altså vi vet heller ikke hvor mye Twitter faktisk påvirker den politiske diskursen, men jeg registrerer at folk som er på Twitter bruker masse tid på Twitter, og jeg mistenker at folk kjemper og håner og fornærmer hverandre helt uten at det har noen som helst effekt på virkeligheten, altså bare tidtrøyte. Men grunnen til at Elon Musk kjøpte Twitter er en sak som er litt morsom, vil du høre? Før det. Har du sånn Babylon Bee? Nei. Babylon Bee er et satirisk nettsted, litt altså som The Onion. Veldig morsomme. Nyheten de hadde nå ute var... after Elon Musk takes over Twitter employees now identify as unemployed. Det er litt som konservativ humor da. Men i alle fall så var det Babylon Bee hadde en veldig morsom sak der de kåret Man of the Year, og de tok og kåret da Rachel Lenke som Man of the Year. Hvem? Rachel Lenke er en mann som identifiserer seg selv som kvinne som jobber i helsedepartementet i USA. Og er nok kanskje ikke liksom... man skal være forsiktig med å si sånn at når du ser han, eller hun, når du ser henne, unnskyld, når du ser Rachel, henne, så tenker du nok at det er en mann med parikk og leppestift. Men det var jeg har ikke noen problemer med det. Jeg er veldig levende, noen levende lasten på det. Men liksom hvordan folk vil leve sitt, hvis de gjør det lykkelig fint. Ja. Men så var det sånn at man fikk jo hatlover, sånn at man skulle begynne å bli kastet ut av Twitter hvis du kalte en mann som tidligere var mann, men som nå er kvinne, for mann. Ja.
Og deres blikk, Babylon Bee, som et stort satirisk nettsted, blir kanselert på Twitter på grunn av at de kåret Rachel Lemke som Man of the Year. Som jo er hylende morsomt. Det er jo akkurat den type vits som du ville forvente fra Hoffnaren, ikke sant? Mm. Som sier noen ting som alle vet er sant, men som ingen kan si, liksom. At kongen er impotent, eller liksom, mm. at det er det som er det satiriske nettstedets funksjon. Mm-hmm. Jeg synes det var morsomt. Jeg synes ikke Twitter, de kanslerte. Altså slettet de ja. Ut. Og da ringte vist Elon Musk opp til Seth Dillon, som er han fyren som driver det, mm. og sa dette her funker ikke, dette holder ikke. Så nå er ikke humor tillatt lenger heller. Mm. Jeg lurer på om jeg må kjøpe Twitter. Å kjøpe Twitter i overhaget. Det er som Bruce Wayne det i Batman-filmene. Hvis han ikke får sete på restauranten han skal på, så kjøper han bare restauranten. Ja, ja, altså, det er jo det de kaller FU-penger. Ja. Fuck you money, ja. Ja, ja. Reffe Taleb er veldig opptatt av fuck you money. Ja, altså, saken er jo det at det finnes ikke noen FU-penger. For det, jo rikere du er, jo mer blir du liksom avhengig av å holde deg inne med de mektige, i alle fall i USA, så ingen andre enn Elon Musk og et par andre våger å opponere mot kulturrevolusjonen. Og liksom, i kulturrevolusjonen så finnes det ikke noe rom for humor, altså. Du kan ikke spøke om dette, det at en mann som, eller en fyr som har vært mann mesteparten av livet sitt, plutselig blir kvinne, så må alle si at han er kvinne, heller ikke humanister får lov til å si at han er man of the year. Mm. Men du kan ha en kvinne som blir man of the year, det er helt i orden. Ja. For det er progressivt, ikke sant? Ikke sant. Så Elon Musk har jo liksom brutt med spillereglene, i de kulturelle spillereglene i USA, og så kjøpte han fanken med Twitter, og så er det jo det at enhver idiot kan jo forstå at når Taliban er velkomne på Twitter, men Donald Trump ikke er det, så er det politisk motivert. Det må være politisk motivert, det kan ikke være moralsk motivert, for Taliban, husker vi, kappet hodet av folk og steinet kvinner for ikke å ha på seg hijab, liksom. Så det kan ikke være moralen som driver dette, det må jo være en politisk motivasjon. Så jeg tror at du har rett. Jeg tror at The Donald kommer tilbake på Twitter. Det er jo det som er hans yndlingsforum. Ja, ja, det kommer vi til å ta fullstendig av. Men du ser jo folk begynner å forlate Twitter allerede og sånt, om sånne emneknagger, goodbye Twitter eller et eller annet sånt. Så det er litt interessant, liksom bare det at eierforholdet endrer seg, og at det skal bli mindre sensur, gjør at folk forlater Twitter. Det er jo helt utrolig. Altså. Ja, men det er jo, vi får noe å se da. Det er jo massevis av plattformer som var en greie og som ikke er en greie lenger. Nå så er liksom, Facebook sliter jo skikkelig nå, mister markedsprisen, er jo feil med å kollapse fullstendig. Men de har jo nesten det demografiproblemet som Europa har, at de føder jo ikke nok barn. Altså, de får jo ikke nok unge brukere inn. Altså, følgemassen blir bare eldre og eldre og dør ut, ikke sant? Mm. Så de har ikke nok nye brukere. Og hva er det nye brukere? Det er som TikTok, Instagram, WhatsApp. Nå bare tar jeg liksom løst fra toppen av hodet de jeg kom på, men, og sikkert fire andre plattformer vi ikke har hørt om enda. Mm. Ja, og så det, vil jo, det er jo det som er fint, egentlig, at det er en evolusjon. Ja. Spørsmålet er om Elon Musk har rett, som er et slags veddemål, da, at den woke venstresiden kommer nok ikke til å like Twitter så mye. Kommer det bare til å være en dårlig weekend, fordi de liker jo å være veldig emosjonelle. Mm. Og så kommer de til vettet, og så er alle vennene deres på Twitter, og så er de tilbake der. Eller kommer de til å dra ut? Det viste seg jo at Donald Trump var sånn, jeg kaster ut Twitter, jeg skal finne mitt alternativ. Mm. Jeg husker ikke hva det heter engang, men det er kanskje et tegn på at det ikke funket så veldig bra, at jeg ikke engang vet hva det heter. Det er flere sånne YouTube-konkurrenter som har kommet opp nå, som stort sett, fordi alle kjente YouTubere av konservative, eller som taler makta litt imot, de har blitt striket, som det heter på YouTube, det vil si at de får sensurert en video og blir kastet ut i 30 dager, og så videre. Facebook er jo mye mer aggressiv på det greiene der. Mm. Der er det noen tjenester som heter rumble.com, mm. som har gått ganske som, det virker som de er ganske godt fundet og går for totalt liksom null. De skal aldri sensurere innholdet ditt, med mindre, typisk, kanskje
barneporno, jeg vet ikke, de vanlige, mm. vanlige tingene, men ikke av politisk art. Da. Så mm. alle de store er jo allerede på Rumble, parallelt med på de etablerte, de er på YouTube, Spotify og så videre og Facebook, men i påvente av hvis de blir kanslert på noen av de stedene, så er de allerede etablert på det som heter Rumble.com, da, mm. som ser ut som en slags litt enda billigere versjon ut, sånn virusversjon av YouTube. Okay. så det er sånn, men det er, altså, det er tydelig, altså, det er såpass... Det går såpass, det er såpass mange store aktører ute som opererer på siden og står klar for å ta over hvis sensuren går for langt. Mm. Det er liksom på en måte sånn gode stressmekanismer der ute, tror jeg, sånn at kanskje Google holder seg litt og ikke blir for strenge. For, altså, YouTube er fantastisk, men styringen er diskutabel, for å si det mildt. Jeg tror mye kommer til å avgjøres faktisk i mellomvalgene, fordi folk som driver av å tjene penger, en stund så kan de nok også pushe sin politiske agenda, men hvis politikken går i en annen retning enn det de skulle ønske seg, det er for det som skjer nå i mellomvalgene er at det er skrevet i stjerne helt sikkert at republikanerne kommer til å ta huset, men de fleste antok at de ikke kommer til å klare å ta senatet. Hvis de klarer å ta både huset og senator i mellomvalgene som ligger et par dager foran oss, 12. november, så tror jeg at Hollywood og amerikansk kultur må bare avslutte krigen mot de konservative og mot konservativt tankegods. Jeg tror ikke at det vil gå lenger. Vi pratet jo om Rings of Power, som var et sånt øyeblikk der tidenes mest dyreste tv-serie blir ødelagt av negativ feedback fra høyresiden. Høyresiden likte det ikke. Høyresiden ytret seg. Og det skapte så negativ vibe at du skal lete ganske lenge for å finne positive anmeldelser av den serien. Mm. Og de gjorde allting riktig. Det var litt en sånn woke og gjorde allting sånn som venstresiden ønsker at kultur skal være. Og så vil ikke folk ha det. Og de lever jo av å selge et produkt. Så hvis ikke folk vil ha det, så må de bytte på produktet. Og det, for eksempel, kanskje Twitter kan finne en ny forretningsmodell. For når du ser på det verste som kan skje, er jo det som skjedde med PayPal. PayPal fant på en ny og spennende ting, der de ga seg selv retten til å bøtelegge 2500 ganger per gang noen som brukte PayPal, det med misinformasjon eller feilinformasjon, så de bare skulle snike inn i terms of use. Og når det kom ut, og når man tenker på at Elon Musk var en av disse grunnla PayPal, og han kritiserte det, mange av grunnleggerne kritiserte det, og så bare se på hvordan markedsverdien krasjet. Liksom, de mistet 100.000 av brukere, folk bare avinstallerte det. Hver dag, folk ville ikke være med på det. Hvorfor skal liksom banken din bestemme, eller ha noen mening om hva du sier, og definere hva som er feilinformasjon, og enda verre, ta pengene dine, når de mener at du har drevet med feilinformasjon, for alle på høyresiden, nesten alle på høyresiden, mistenker at feilinformasjon er ting som folk på venstresiden ikke liker. Egentlig noe av det er feil, men det er jo også såkalte thought crimes, altså at vi husker alle sammen under pandemien, liksom, hvordan det å bruke maske ble opphevet til liksom, den store løsningen, og så når det ikke viste seg egentlig å være så veldig effektivt, så ble det bare liksom, skjøvet under teppet, og så snakker vi ikke noe mer om det, for det vi sitter jo her og prater sammen på et tidspunkt hvor flere dør av koronaviruset enn det de gjorde under pandemien. Ja. Og vi sitter ikke med masker. Det er ingen som bruker masker i Norge nå. Nei, det er ikke noe poeng det lenger nå. Nei. Men jeg ser så fortsatt i USA og Kanada at det er noen sånne ville bilder med sånn maskebruk og sånt. Jeg vet ikke helt hva det er, noe som henger igjen fra 2021 og sånt, men de snakker fortsatt om vaksiner og liksom full pakke, liksom, sånn politisk viktige ting og sånn. I Kanada og USA, så vidt jeg har fått med. Men det er jo det som er så fint med å bo i Norge, at liksom ikke allting blir til et politisk spørsmål, for de fleste folk er så rimelige, at vi forstår det at folkehelsa forsøker å gi råd etter den best tilgjengelige kunnskapen de har. Og en stund så det ut som at munnbind var ekstremt viktig, og så viser det seg at det kanskje ikke var ekstremt viktig, det var viktig, men det var ikke så ekstremt viktig. Og så har man lagt seg på en ganske moderat linje, og vært ganske åpne om at man ikke er Gud, liksom. At de forsøker å kommunisere det de vet når de vet det. Og det viser seg at folk er ganske kule med, egentlig. Og det bør vi være som borgere. Det er ikke faren din, liksom. Det er bare ekspertene.
og ekspertene gjør sitt beste, mens i USA og Kanada så ble det til sånn superpolitisk spørsmål og en politisk identifikasjonsfaktor, sånn at hvis du gikk med maske så var du demokrat, og hvis du ikke gikk med maske så var du republikaner, som en utrolig idiotisk måte å drive folkehelse på. Men det var jo også sånn der, den signaliseringen ville jo ingen ende ta liksom, i Norge også, jeg bare så sånne profiler, komikere, podcastere, kommentatorer som hadde liksom maske på profilbildet sitt. For, altså, det var veldig sånn tydeliggjøring hvem som sto bak myndighetens liksom, føringer og retningslinjer. Ved, liksom, type den her, folk som hadde maske liksom, for å vise overfor de som måtte, kanskje de venner og de kjente som måtte, ikke brukte maske. Ja, men det er jo liksom, det er noe som er permanent i menneskeheten. Det er liksom det også å vise at jeg er et bedre menneske enn deg, er noe som appellerer til enkelte mennesker. Jeg synes det er helt sånn ekkelt. Det er ikke en følelse som jeg liker så veldig godt, det også, å heve meg over andre mennesker gjennom å signalisere såkalt virtue signaling. Men man bare tar høyde for at det er veldig mange mennesker som, spesielt innen kulturen, som liker det veldig godt. Og det har jo også gjort til at om du kan gå og ta Hollywood eller norsk filmbransje, tror du at det er høyt under taket der, eller? Jeg tror ikke at jeg kan tenke meg et sted hvor det er lavere under taket enn i norsk kultursektor. Er du gæren? Du får Moria spørsmål med en gang. Du får det før du går inn på audition. Ja, ikke sant? Hvor mange Moria-barn skal ta med inn? Ja, og så er det også en, sånn der, en ganske sånn uspiselig tendens til at man anser det som legitimt å sanksjonere mennesker som har andre meninger enn deg selv, så det er ikke noe rolle på deg. Ikke, du får ikke lov til å skrive skuespill. Vi setter ikke opp dine greier hvis jeg mistenker at du ikke er enig med meg politisk. Mm. Som ikke er en veldig bra måte å drive et samfunn på, for det, i et pluralistisk samfunn så kommer folk til å ha forskjellige meninger. Det er faktisk styrken til demokratiet, det er faktisk derfor vi er the good guys. Det er på grunn av at vi er et gigantisk eksperiment av ulike tanker i konkurranse med hverandre, der vi dårlige tanker synker og gode tanker flyter og blir kopiert, men det der greiene med å gjøre allting til et moralsk spørsmål, og et spørsmål om hvem som er mest rettroende, er veldig negativ for demokrati. Og det er sånn, hvem var det som døde og gjorde kulturarbeidere til våre ypperste prester? Jeg lurer på det. Ja, det er et godt spørsmål. For de fleste av dem har gått mindre på skolen enn Greta Thunberg. Oh, det var en mic drop. Ny episode. Kjør oppskip, holdt jeg på å si. men da tror jeg vi må komme i gang med episoden her. Og det er sånn, dette passer egentlig ganske fint, for nå er vi sånn, nå er det som det er utflytting fra Twitter, det er flukt fra Twitter. Vi har vært inne i Nederland, hvor det er utflytning til England, fordi altså, de bor trangbodd og har ikke lyst til å henge med innvandrere, til spanjoler nå, som da flytter til London, de også, men da for å få råd til å spise sin egen chorizo. Ja, de kom, de så, de fant ikke arbeid, heter kapitlet. Bilbao, den fortapte generasjonen. Og det er jo litt sånn, det er vel ikke en sånn tilfeldig at kanskje disse to kapitlene her henger inn til andre i boka, for det er jo mye av det samme som skjer, bare med forskjellig bakgrunn, selvfølgelig to forskjellige, helt forskjellige land, og kulturer og problemer, men at det, denne utvandringen som vi skal snakke om her, fra også som, så jeg tipper da, altså, her drar de også til England, London, og dette er da sikkert, at det er før brexit, og at det er gode jobbmuligheter der, og så videre. Så det var litt interessant liksom, at det var både nederlenderen og spanjolenes liksom, destinasjon for å både for lavt lønna og et høyt lønna arbeid. Da. Handler om språket da. For dette engelsk er jo lingua franca, så spanjoler og nederlendere lærer jo engelsk som annet språk. Vanskelig å komme seg til USA, langt unna og sånt. Mens England er nære, og der kan du liksom begynne å ta del i samfunnet fra du lander på Heathrow, for du kan språket. Mens andre land liksom har kanskje en litt annen større terskel, selv om det er mange spanjoler som har flyttet til Tyskland også. Altså. Ikke Norge, har vi noe særlig med spansk innvandring i Norge? Skulle gjerne hatt mer spansk, spesielt baskisk innvandring. Basker altså, fader. Ja. Det er jo liksom, en av mine sånn store svakheter er Baskeland. Jeg elsker Baskeland. Ja. Det mener jeg liksom at Baskeland er Guds eget land, altså. Fader, det er fint det. Liksom, landet er en kupert, kollete, litt sånn tolkenaktig. Maten er fantastisk, baskerne er som spanjoler, men liksom skrudd ned, der du har skrudd ned liksom, energinivået med liksom fire hakk. Så det, liksom, det passer litt annet oss, de er litt mer sindige og rolige. Kulturen, helt fantastisk, kunsten, utrolig. Elsker Baskeland, elsker å gå fotur der. Er det baskerne eller katalanerne som
er det eneste som bevarte språket sitt da indoeuropeerne bare kjørte inn i Europa? Det er baskerne. Det er baskerne, ja. Som har det språk som ikke minner om noen andre språk sånn rotmessig. Stemmer. Ja. Baskerne er liksom et av de eldste folkeslagene i Europa. Og sånn som allting blandes, liksom. Men jeg tok og leste en, sånn her, en historie om baskerne, og baskerne var veldig opptatt av at de så annerledes ut enn andre, og det gjør de. Men det er liksom det rasekarakteristika som definerte en basker, vet du hva det var? Nei. Øreflipper. Ja vel? Baskerne har store øreflipper, jeg har jo ikke øreflipper i det hele tatt. Mens de har store øreflipper, og det ble beskrevet at, liksom, at et av slagordene deres i krig var «La oss drepe de uten øreflipper». Tøffe, harde sjøfolk. Vi har hatt mye å gjøre med baskerne i Norge. Berømte som havgående mennesker. Veldig viktig i koloniseringen av Amerika. Veldig viktig i hvalfangst. De er hvalfangere. Og så i Bilbao da, så er det den mest dirty puben i hele Bilbao, som ligger nede på havna, hvor jeg i den tiden så drakk jeg. Så tilbake til en hel kveld på Noruega, som er havnebarn i Bilbao. Og det var en skikkelig, skikkelig... Det var å drikke med sjøfolkene, altså. Det var en hard kveld. Du, for de som måtte ikke ha geografien på plass, det er jo greit å si hvor Bilbao ligger, da. Det er jo da... Det er ikke mange mil fra franske grenser, helt i nord i Spania. Og jeg har jo da ikke vært så langt vest, men jeg har vært på ferie i Biarritz. Selvfølgelig har du det. Selvfølgelig har jeg vært på Biarritz. Gutta biltur, kjørte en van ned dit og bodde et par dager på stranda der, og så kjørte vi videre ned mot Barcelona. Men det er jo jommer meg ikke langt fra Bilbao til Biarritz, altså. Nei. At jeg er rett over grensa ligger San Sebastian, eller Donosti, som det heter på baskisk. Og ja. Så går du videre da til Bilbao, som heter Bilbo. Der Tolkien hadde det Bilbo fra... Er det det, ja. Og Bilbao er liksom industribyen da, i Baskerland. Og baskerne har hatt en sånn ganske tøff historie på grunn av at ganske forståelig egentlig, så ønsket de å være uavhengige, og har egentlig aldri fått den uavhengigheten som de har ønsket. Og gjennom mye av 70-80-tallet så var baskerne assosiert med en organisasjon som het ETA, som var en terrororganisasjon for et fritt Baskerland. Ja. Den striden er nok ganske langt på vei bilagt. Da jeg skrev om de boka, så var det fremdeles sånn at når du dro på de kaféene og pubene i Gamlebyen, så var det svære plakater med ansiktene til alle ETA-medlemmene som satt i fengsel. For spanjolene satte de fengselbaskerne, og så satte de dem i fengsel på Kanarieøyene, sånn at slekta ikke skulle kunne få besøke dem. Så de satt ganske isolert, og det plaget baskerne veldig, for det er veldig familiekjære. Så liksom de skulle isoleres fullstendig, og de fikk superlange fengselstraffer også. Men det var vel også et resultat av at den terroren de utførte var jo skikkelig drøy, og ja. De drepte mye politifolk, altså. Og togterror og sånt også, husker jeg så vagt fra nyhetsbildet fra jeg var yngre, at sånn, var det ETA og IRA opererte på omtrent liksom samme tid? Ja, de opererte på samme tid, og det var vist en slags sånn der, et terrorfellesskap mellom disse, så de delte litt på våpeninnkjøp sammen med også PLO også. Er det sant? Ja, så det var vist en del liksom sånn, hvis du var i terrorbransjen, da, så hadde de liksom sånn til pola ressurser litt da, når de skulle kjøpe inn Semtex og sånn da. Yes. Så vidt jeg har forstått. Yes. Ok, så dette kapitlet her begynner jo da så, som jo mye annet liksom rundt finanskrisen, som jo var liksom, store paradigmeskifter rundt 2000, mellom 2000 og 2010-tallet. Mm. Hva var du skulle i Bilbao, og hvordan så du konsekvensen av finanskrisen? Var det derfor liksom også du gravde og ville vite litt mer om forholdene der? Jeg dro til Baskeland fordi at jeg er veldig glad i å gå i fjellet, og det er en utrolig turkultur i Baskeland som jeg minner om norske. Og det er noen helt utrolige fotturer du kan gå der. Men så hadde jeg også vært så heldig i løpet av studietiden og fått en del baskiske venner, så jeg tok også
plinget på til, til gamle kamerater. Og i 2010 det var liksom det året da europeerne og spanjolene innså at finanskrisen som startet i 2008 ville bli dypere og mer langvarig enn først antatt. Mm. Og i Spania så ga det seg et veldig, veldig stert ut slag for akkurat den unge generasjonen. Der i 2010 så var det 57% av de mellom, altså, i aldersgruppen 18-34 år som bodde hjemme hos foreldrene sine. 57% av unge under 34 bodde hjemme. Ja, det er vilt å tenke på. Så Spania var et land som ikke hadde et veldig sånn velfungerende arbeidsmarked. Og hvis vi spoler frem til nå, så viser statistikk fra OECD at arbeidsledigheten blant unge europæere i dag er gjennomgående dobbelt så høy som for den arbeidende befolkningen som helhet. Så vi har et problem i Europa om at man ikke gir plass til unge arbeidstakere i arbeidsstokken. Og det husker vi snakket om Hellas, ikke sant? At europæere får for få barn, men vi gjør ikke heller plass til de barna vi får. Nei. Og det, så jeg ville skrive litt Janne, om et sånt samfunnsproblem der generasjoner står mot hverandre i Europa. Ganske enkelt. Apropos, når du nevnte Hellas der, Spania, fødselsrate der, har du, husker du noe hodet der? Skal vi elsker jeg ta Google opp nå, for det har vært litt interessant. Og tipper at de ligger på 1,5 eller noe sånt, ja? Ja, nå kom det opp her. Det ligger bak Portugal på 1,4, Italia på 1,24, og Spania på 1,23. 1,23, så de har en helt forferdelig fødselsrate. Ja. Var det Hellas igjen? Husker vi det? 1,3. Ok, ja, så det er verre enn Hellas. Verre enn Hellas nå, ja. Og det er nok, som vi så minner om hva vi sa i forhold til Hellas, er at man har prøvd mange ulike former for prevensjon, men det som virkelig fungerer er å bo hjemme hos foreldrene dine. Det fungerer kjempebra for å få, få barn. Og det har spanjolene da klart gjennom at over halvparten av unge under 34 lever hjemme hos foreldrene sine. Mm. Ja, Norge ligger jo altså det ligger på 1,48, så det er jo ganske sprøtt. Kina 1,7. Ja, eksempel, det er, men det er jo ganske åpenbart at Europa funker ikke lenger. Nei. Og det er jo det liksom som går igjen i rødt, hvitt og blått, er at vi har et politisk system som ikke klarer å løse de utfordringene som samfunnet står overfor. På en lang rekke felt, og det gir seg utslag i forgjeldede stater for lave fødselsrater, og i tilfelle Spania, at svært mange unge er arbeidsledige. Mm. Og det må tenke på det, at så tenker de, ja, men liksom, ja, men spanjoler, ikke sant? Hva er det disse spanjolene kan, da? Ja, ganske mye faktisk, Spania, og Norge og New Zealand er de eneste landene i verden som der over halvparten av befolkningen har høyere utdannelse, så de er kjempeutdannede. Yes. Det er bare at de har ikke jobber til kjempeutdannede folk. Så de driver til det samme, altså den der overutdanningen, overproduksjon av professor og høyutdannede som ikke har noe som helst å komme til på arbeidsmarkedet? Eller, altså, men er det overproduksjon, eller at det ikke er nok? Ja, hvis fant ikke det er overproduksjon, for disse tre landene er de eneste landene i verden hvor inntjeningsfordelen ved høyere utdanning begynner å avta. Altså at den der regelen om at hvert år med høyere utdannelse vil gi seg avkastning i en høyere livstidsinntekt for deg, det har slått i revers i Norge og Spania. Så man har for mange høyt utdannede folk. Mm. Og i Spania så har man da superhøy arbeidsledighet blant alle disse høyt utdannede folka. Og en overflod av kronikker i små nettaviser. Ja, sannsynligvis. Og selvfølgelig så er det jo kombinert med da, og det er jo den som er tøft for akademikere, som vi anser oss jo for å være liksom de smarteste i samfunnet, men liksom det mest elementære markedsmekanikken forstår vi tydeligvis ikke. Det er at hvis det er få poteter, så er potetene dyre, og hvis det er mange poteter, så er poteter billige, og hvis du utdanner alt for mange folk med høy utdannelse, så blir utdanning billig. Mm. Så jeg traff en kamerat av meg som heter Jon, som fortalte liksom noe sånt helt sånn sjokkerende. Det er en spansk historie, ikke sant? 2010, der han underviste ved et universitet i Madrid, hvor han ble kalt inn, og så fikk han beskjed om at lønnen hans kom til å bli beskåret med, hva skriver jeg i boka, jeg husker ikke. Ja, det var en betydelig andel, la oss ikke tallfeste det siden jeg ikke husker det, men det var liksom at han skulle ta et alvorlig lønnskutt. Ja.
Og så sier han ABBA, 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 og så sier de, ja, men hvis du ikke går med på det, så er det helt greit, kan bare levere inn nøkkelkortet ditt til vakta. Mm. Og så sier han at utdanning i USA, nei, i Spania har blitt sånn, det er omtrent sånn som man plukker dagarbeidere blant, i Amerika, og at, at man omtrent kommer med pick-up trucken sin og bare peker på deg, du underviser sociologi, du statsvitenskap, ja. Og så får du 500 kroner i hånda på slutten av dagen. Mm. Ingen jobbsikkerhet i det hele tatt. Og han hadde måttet da, og det er litt trist, ikke sant? For det, så han hadde jo et liv i Madrid, måtte bare ta seg og si opp leiligheten, hadde ikke råd til det lenger, for at lønnen ble for lav til å kunne betale for sin egen, så måtte flytte hjem til mor og far. Mm. Og så hadde han da, han var liksom han var veldig pen i tøyet, mye penere enn meg, liksom, veldig stilige klær, mm. og ganske kul bil, men det var jo alt han hadde, så liksom han sa, liksom, ja, selv om du er fattig, så trenger du ikke se ut som at du er fattig. Mm. Så han var i ferd med å selge eiendelene sine på, nå skulle jeg til å si Tinder, men du selger kanskje ikke eiendelen din på Tinder. Nei, da er det god. Da er det jævla god. Nå avslører jeg hvor godt plugget jeg er inn jeg er i min egen samtid. Jeg ville definitivt prøve Tinder hvis du ikke får såkt det på Finn. I hvert fall det kan være artig å prøve. Ja, kan du altså liksom swipe til venstre eller til høyre på den lampa? Bare skinnstoler på hele profilen. Han skulle, det er frekk profil. Ja, han flyttet til Storbritannia, fikk seg jobb ved et brittisk universitet mm. i stedet for. Det er bare en historie, men det er en av veldig mange av, som forteller en historie om arbeidsledighet blant unge. Tenk på det at vi i 2022, så er det liksom, hva er 2022 i EU? Det er naturligvis den store krigen mot Ukraina-året. Nei, jeg mener, det er den store energisikkerhet. Nei, det er faktisk the year of youth i Europa i år. Har du fått med det? Ja, selvfølgelig. Det har jeg følt med på emneknaggen daglig. Ja, naturligvis. Og det er jo liksom, EU har jo gjort alt for å for å bygge opp en unge, så de har laget en ganske sånn shabby nettside som ser ut som at den har blitt laget av av noen som enten ikke kan lage en nettside, eller noen som kan lage en nettside på en halvtime. Mm. Og der står det liksom litt og blandet over at EU bryr seg veldig mye om der det står «Make your voice heard. 2022 is the European year of youth. Shining a light on the importance of European youth to build a better future, greener, more inclusive and digital.» Og der så står det egentlig massevis av honnørord. Mm. Og så på slutten så er det en lenke der du kan søke om å få lov til å bli praktikant ved EU-kommisjonen. Okay. Så svaret for Europas 200 millioner unge er at fem av dem kan få lov til å bli praktikant og jobbe gratis i EU-kommisjonen. Så verdifull takk EU, dere har løst den. Jeg synes at det er så hånende, liksom. Hva legger vi det på samme side, liksom? På samme side, ja. Her, sånn kan du bli. Nei, det var ikke kommisjonen, var i rådet. Her kan du søke om å bli praktikant, altså da ikke lønnet arbeider i yes, you know, because it's going to be, you know, inclusive and greener and more digital, you know. Så vi har allerede konkludert hva du skal få da. Vi skal ha the year of Europe. Dette er hva du vil ha. Du vil ha et honnørord. Det står ikke noe, du glemte å nevne det med liksom at this is the year you don't have to live with your mother. Men more green, you know, more digital. Hvor mange unge når denne kampanjen her og ut til, tror du? Jeg så noen bilder, for det var noen sånne veldig sånne unge mennesker i pene klær som tok noen selfier liksom, med talestoler rundt omkring i EU. Oh, ja. Så det er nok sikkert skikkelig representativt for europeisk ungdom. Jeg tror at de virkelig har fanget problemet for unge, at det de trenger er gratis, og muligheten for å kunne jobbe gratis for EU er nok det som har skortet på. Da. Det er jo en barndomsdrøm for de aller fleste. Naturligvis. Ja. Det er jo ikke som om dette her gjelder en forsvinnende liten andel mennesker som allerede har fantastiske muligheter fordi de allerede er høyskolert ved elite universiteter og kommer fra borgerlige hjem og allerede har pene klær. Det er nok ikke dem de snakker om. Dette er nok for arbeiderklassen, tenker jeg. Altså. Så EU, nailed it. Er det sånn at man går rundt og gjør sånne små artige intervjuer med barn og folk barn og ungdom på ungdomsskole og sånt, at man kanskje skal melde fra til ordensmakten hvis en av barna sier «Jeg drømmer om å jobbe i EU». Jeg synes jo det, men bekymringsmelding til foreldrene først, selvfølgelig, bare sånn, dette her er ikke bra. Nei, hvor er vi har dette fra? Nei, men vi sa til Ida, liksom, så jeg forstår bare ikke hvorfor så mange mennesker liksom dyrker unionen
fanken heller, det er en institusjon, liksom, det bør, det, på samme måte som alle institusjoner, hvis de leverer varene, så er vi for, og hvis de ikke leverer varene, så er mot det, liksom, sånn som Twitter, eller Tumblr, eller hva det nå heter. Noen holder med Liverpool, noen holder med EU. Det er sånn det er blitt. Du skulle, det var veldig vondt at du skulle si det, for jeg holder jo med Liverpool, og vi har det veldig tungt nå. Ja, altså, vet du, jeg kjenner jeg bryr meg ikke. For meg er fotballen ødelagt, da. Det er det ene, og så er det sånn at nå har Liverpool hatt en kjempebra periode, og det er liksom... Jeg greier ikke å liksom ta det innover meg. At det går, nei, men jeg tror det er liksom at, det er, at du er bare i fornektelsesfasen, for vi tappte mot Nottingham Forest, det, og så tappte vi mot Leeds. Det er de to lagene som ligger på bånd. Men greit, så ble du glad eller feiret da Liverpool vann Champions League eller serien? Ja. Gjorde du det? Ja, jeg ble jo skikkelig glad, for jeg så jo kampene. Ja, du gjorde det, ja. Ja. Det har jeg sluttet med, så kanskje jeg bare er totalt helt fotball. Jeg er ikke representativ lenger. Jeg vet ikke, det er sånn, jeg arvet Liverpool som barn fra fetteren min. Det var liksom på 80-tallet da Ian Rush og Kevin Keegan og alle de greiene der. Yes. Så jeg var for ung til å huske gullalderen, og så har jeg liksom levd bare et langt liv i smerte. Det er hvert eneste år, så jeg håpet at dette er året da Liverpool får det til å funke, og så endelig så ser det ut som at de har bygd opp et lag som er godt nok til å konkurrere med hvem som helst, og det trodde jeg liksom at jeg hadde i lomma da, og så kommer den sesongen her, og så viser det seg at vi er dårligere enn Manchester United. Åh. Mitt Liverpool-liv er liksom enda tristere, for jeg begynte å holde med det siste året de vant det første divisjonen, som det heter da, eller Premier League, og det var vel 1990. Og i det de faktisk vinner serien igjen etter mange nummer to plasseringer, så er jeg ikke interessert i Liverpool lenger. Sannsynligvis er det nok det sunnere for din mentale helse, for jeg har alltid likt Barcelona nesten bedre, for jeg synes Barcelona, jeg ble så forelsket av Barcelona sånn, fra liksom, den Messi Iniesta Xavi-perioden og Guardiola, det var sånn, det var for meg som, jeg har aldri sett makene til fotball, jeg tror ikke vi kommer til å se makene igjen, men det var bare sånn, det var mye gøyere å se på det og følge det enn de Liverpool-kampene. Ja, altså, men det var jo en sånn gullperiode for liksom, når de hadde akkurat det der skjæringspunktet da, Ronaldinho hadde jo i hvert fall en god sesong for dem, kanskje ja, to. Sånn som alle brasilianere har. Ja, før han ble feit og sånn. Og så hadde den unge Messi akkurat kommet, og så klarte de akkurat den overgangen mellom et stort, stjernetungt lag, og så bare, så var det Pep Guardiola kom inn, så sparket han sparket tre av de. Ja, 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 ja. Og han var helt ærlig om at han ville ikke at de skulle ødelegge Messi, for han visste hvordan liksom, deres feste livsstil, så han bare ble kvitt Ronaldinho. Liksom. Men det, hva er det med brasilianere og fotballspillere? Altså, hva er det? Altså, de har 2-3 bra år, og så blir de feite, rike og helt ubrukelige. Jeg vet ikke, jeg tror at du er litt for streng nå, men jeg tror at det kanskje bare er så enkelt som den greia som jeg er så utrolig imponert over med Zlatan. Og det, liksom helt, det som virkelig imponerer meg med Zlatan, er jeg i tillegg til å være en fantastisk fotballspiller, det beste som har kommet ut av Norden. Haaland må spille godt i mange år for å bli Zlatan, altså. Ja, ja. Men det jeg synes er mest imponerende er at han sier liksom at jeg synes fotball er kjedelig. Så tenker jeg, fader, deilig ikke, altså. For liksom snakket om disse fotballspillere, de spilte fotball hver eneste dag i timevis siden de var 7-8 år gamle, og bare fotball, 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 fotball. Og på et eller annet tidspunkt så må det jo være litt tett. Hvis du, jeg kan ikke få nok av det. Og det må du jo. Det er jo greit at du er kjempegod på det, men at liksom, det kan ikke være like gøy hver gang når du har levd av dette her i 20 år da, og likevel har liksom arbeidsetikk til å gå på og levere, men også ærlig nok til å si at det er liksom, jeg har ikke den gløden for det lenger, altså. Arbeidsetikken til Zlatan er ingenting å si på, men menneske Zlatan er jeg ganske usikker på, altså. Ja, han er en veldig spesiell type, men sånn som med brasilianerne, så tror jeg at det er sånn der, se på Ronaldinho, ikke sant, så før han hadde fylt 22 år gammel, så hadde han vunnet Copa America, så han blitt verdensmester og vunnet serien med Brasil. Nei, med Barcelona. Nei, i Europa-cupen. Ja. Champions League. Ja. Ja, hva er det igjen da? Liksom når du allerede har tatt de tre største pokalene, så går han å ta. Og du tjener penger som gress, og alle jentene har lyst til å ligge med deg. Og du har liksom den der, det er også en sånn der, liksom sånn der brasiliansk kultur. Jeg vet ikke. Liksom det er, jeg tror liksom, hvis du skal lete etter liksom, antitesen til Asle Torje, så er det Brasil. Da. Jeg danser ja. Ikke. Jeg synes trommer er dust. Okay. Jeg synes hele det der greiene med liksom, sånn her... Karneval?
hele karnevalsgreia. Arriba, arriba, liksom hele, hele, hele den der... Det er bare ikke meg i det hele tatt. Da. Så jeg er mer en sånn der... Der jeg finner deg er jo på biffrestauranten nede i Buenos Aires. Sammen med alle de gamle nazistene der. Nei, noen dyre. Ja, altså, nei, du glemmer det. Jeg snakker spansk, så jeg trenger ikke å snakke tysk med gamle gutter. Er ikke det liksom der, sånn der Argentina og sånn der... Er det sånn ufortjent rykter at liksom alle nazistene liksom endte opp der og gjemte seg der, eller? Nei, jeg tror ikke at det er ufortjent i det hele tatt. Jeg tror at det var det stedet hvor, som tok imot. Naturligvis er det jo sånn at det er jo ufortjent i det forstandet at hvis nazistene dro til Argentina, ja, de som ikke amerikanerne håndplukket for å jobbe for seg, eller de nazistene som bygde opp Vest-Tyskland, som vi var jo ikke så veldig nøye på å ha sånne her grinige prosesser mot nazister, for vi ønsket jo å bygge opp Vest-Tyskland, så det var jo, det var vi snakket om Wolf Biermann, liksom, han sier de bonsen kom en videre hår, altså de storkarene kommer seg opp igjen, og det var jo sånn at i Tyskland så 68-erne oppdaget jo plutselig at hæ? Han fyren der var jo gauleiter, han fyren der var i SS, og han fyren der var jo oberst, liksom. Nå sitter de på toppen av det vesttyske samfunnet, så vi var ikke så veldig... Argentina, ja. Ok. Mm. Ja, det var liksom, vi ble jo veldig opptatt av nazister i Argentina da de var dumme nok til å invadere Falklandsøyene. Da plutselig så, for vi levde jo ganske godt med Galtieri og deres regime. Ja, ja, det er gjerne latinoer, ikke sant? Litt i en jøntastyre, hvor ille kan det være? Hæ? Invadere britisk territorium? Aldri i verden! Men det er jo sånn, så bottom line, altså, så de papirflytterne og de minst faglig dyktige, altså bare sånn rett og slett NGO-en og byråkratene i nazisystemet, de endte opp i Buenos Aires og Argentina, mens de flinke fikk jobber andre steder. Du, jeg vet ikke, så som jeg tror, det var en del av de gladgutta som endte opp i Venezuela også. Jeg var i en sånn by der de tok også, der de hadde slått seg ned. Jeg må si liksom at sett med norske øyne, så var jo den mest velplanerte og hyggeligste byen i hele Venezuela, liksom, og dessuten hadde de skråtak. Det er litt sånn søtt. Mm. Vet du, liksom for i et varmt klima på ekvator, så er det ingen mening å bygge skråtak. Skråtak bygger du fordi at det er snø. Mm. Altså at snøen skal falle av taket. Ja, de bygde skråtak. De tok og flyktet fra de rykende ruinene av det tredje riket. Man må huske det at ikke alle tyskere var krigsforbrytere. Det er også et element av skjære justis. Mm. Og det er jo sånn, hadde den andre siden under krigen, så ville nok en del av våre folk blitt sett på som krigsforbrytere. Ikke, men liksom, la oss Ikke noe tull her, liksom. Holocaust er noe helt annet enn det de allierte gjorde, og det som skjedde i Nürnberg-domstolen viser jo et helt annet regime, men det var mange tyske offiserer som skapte seg en fremtid i Latinamerika og har gått opp i denne heksegryta, dette brygget som er det latinamerikanske. Jeg har veldig lyst til å dra til Buenos Aires, ja. Ikke på grunn av nazistene. Det kommer ganske langt ned på. Men de bor ikke der, så vidt jeg har forstått, så er det liksom mer lengre sør i Patagonia at du har liksom de mer tyske landsbyene. Akkurat, ja. Som er Buenos Aires vært, eller? For øvrig? Jeg har aldri vært i Argentina. Utrolig. Du, jeg og en kjempestor biff. Det høres helt fantastisk ut. Stikker vi på Boca-kamp? Ja, det høres helt fantastisk ut. Jeg har veldig lyst til å dra til Buenos Aires. Jeg vet ikke hvorfor. Er det biffene? Er det lukta, eller er det på en måte filmene, eller jeg vet ikke? Du er dokumentaren om Tevez. Carlos Tevez? Ja, Carlos, ja. Som heter Apache. Den var kjempebra, altså. Var det? Det er skrivende. Argentina virker å være et utrolig interessant samfunn. Og liksom, kanskje litt mer europeisk enn det Peru og Venezuela og Ecuador er. Mm. Så du og jeg, men ikke noen sånne gutter på tur med noen sånn helvetes fluefisking eller noe sånt, det gidder jeg ikke. Nei, det er ikke jeg interessert i heller. Men det er du som hører på, hvis du blir med, så bare send en søknad din på mail eller TikTok eller et eller annet sånt. Så tar vi med et par kandidater. Ja, ok. Ja, ok, hvor var vi? Vi drømte oss bort til Buenos Aires og Argentina. Ja, men jeg har en overgang her, kan jeg få prøve den, eller? Ja, nydelig. Ja, ikke sant, for det, en ting som jeg beskriver her, Baskeland ligger ved siden av Galicia, som er der Franco, den fascistiske diktatoren, som ga fra seg makten i 74, hadde sitt sommersted, og som
tradisjonelt har vært den mest fascistiske delen av hele Spania. Mm. Og der fikk jeg se da den siste Franco-statuen stå på torget. På Plaza del Ayuntamiento i Santander. Så den revet nå da. Men jeg fikk jo sett den mens den fortsatt sto der. Ble den revet eller kansellert? Liksom? Den ble revet. For Franco var jo ikke redd for å sette opp en rytterstatue av seg selv. Han var en liten mann, så han likte kanskje å være på toppen av en stor hest. Mm. Men det var en av de ting som spanjolene kvittet seg med ganske fort. Fascistregime var nemlig et fascistregime. Veldig lett å vende seg til ikke å leve under et fascistregime. Mm. Men de, siden han hadde sommerstedet sitt der, så lot de den bli stående i ganske lenge i Santander. Men til slutt så rev de den der også. Og der fikk jeg, første gang høre da fascistenes kampsang, som heter Cara al Sol, med ansiktet mot solen. Mm. Og den sang gamle gutta på puben. Da ble jeg ganske grinete. Jeg har en oldefar, Arte Tøye, som kjempet på sosialistenes side i den borgerkrigen. Og fy flat, den spanske borgerkrigen. Det satte dype sår, ass. Hvordan de slaktet hverandre, og hvor alle store makter, spesielt de du ikke ønsker å få hjelp av, altså Sovjetunionen og Nazi-Tyskland og fascist-Italia, bidro jo så mye som det du kunne. Helt forferdelig. Ja, det er noe som har satt dype arr i den spanske syken. Altså. Hvordan endte din oldefar opp i den krigen der? Nei, han var rørlegger, ingeniør, så han bygde fabrikker for franskmennene for å lage stridsgass under Første verdenskrig, og fikk et snev av kommunisme, som han ikke klarte å riste av seg. Så han vanskjøttet sin egen familie og skulle kjempe for den globale revolusjonen, og ble da revet med at han meldte seg frivillig. Og ble selvfølgelig krigsskadd og tungt alkoholisert som følge av erfaringen i den spanske borgerkrigen. Han kom hjem igjen, ja. Han kom hjem igjen. Ja. Er han gravlagt med resten av familien? Sånn? Nei, ikke så ille, nei. Han er gravlagt med resten av familien, men han kurerte jo familien for sosialisme i 5 generasjoner fremover. For bestefaren min sulta. Vokste opp i Oslo og sultet. For faren hans var ikke veldig flink til å sende penger hjem. Oi. Du vet, revolusjonen krever mye. Har du vurdert å skrive om det der selv? Eller sånn... vi får invaderende. Ja, jeg vet ikke. Det er liksom en del av en familiehistorie. Jeg tror ikke at jeg skal liksom bedre på å mytologisere min egen familie. Jeg tror det blir veldig lett nettopp det jeg kalte en mytologisering. Det er bare et liv i historien. På samme måte som mitt liv og ditt liv er et liv i historien. Jeg tror at man ikke skal lese for mye inn i det. Jeg tror NRK hadde elsket den inngangen på... Hvis du bare hadde solgt din boka som det var, så det på en måte, da tror jeg ikke typisk sånn NRK var interessert, men den gangen det er en sånn personlig historie eller et eller annet sånt der, så er det jo helt i 100. Ja, men jeg tror at han måtte ha hatt en sånn homoseksuell erfaring i Barcelona eller noe sånt. Da ville de lagt 7-deler serie. Det er sånn historie, dokumentar, møter Tore på sporet, da er du i gang. Du vet hva, jeg kjenner liksom når du sier NRK skal lage, så kjenner jeg at jeg liksom bare, det er underlig at så mye hyggelige folk som det er i NRK, for det er det virkelig. Ja, absolutt. At man skal få liksom en atmosfære som er liksom så klam. I dag skal vi kna den nye ideen vår, Asle Tøye sin personlige historie, men vi må jo få inn noen kjendiser som kan bli med på reisen. Har vi noe, skal vi ta en brainstorm på det i dag? Asger, Torbjørn, du begynner. Hva med Tusvik? Noe som er helt motsatt. Bonde, ja, ikke sant? Få litt energikonflikt. Ja, så gnister og sånn, ikke sant? Ja. Lars Gule blir med på en tur. Så har vi Lars Gule som sånn ekspertkommentator, ikke sant? Så leser han introen. Det var fantastisk. Nei, ikke si noen ting til Asle før det etterpå, liksom, for han kommer til å bli sur etter sånn. Vi kjører det på den måten, det blir kjempebra. Du begynner å ligne programmet her unektelig. Jeg vet ikke. Nå er det jo sånn at det går an å lage bra ting. Jeg ser på Thomas Seltzer, UXA. Mm. Thomas gjør dette sånn som han vil, på den måten han synes det bør gjøres, og så blir det så himla bra.
Han kommer hit 14. november, faktisk. Fanken, altså, jeg synes at Thomas så flink. Ja. Han synes du veldig flink også. Men det gutter fra Nesodden, vet du. Ja. Vi gikk på. Thomas vokste opp på Nesodden, jeg gikk på gymnasiet der. Så Thomas og jeg kjent hverandre ganske mange år. Men har dere vært på, liksom, på samme scene mange ganger? Nei, aldri har vi vært på samme scene. Bevisst? Nei, det jo mer sånn at vi preiker sammen, for dette... Thomas har en sånn her utrolig kul grei for follow. Som han elsker follow på en sånn måte som bare en person som egentlig ikke kommer fra follow kan elske follow. Og jeg er gjerne med på det, for dette er en veldig sånn distinkt kultur på Nesodden, som er ganske uvørn og ganske bondsk og ganske kul. Sånn, det er ikke de der fibromoralgiske MDG-folka, SV-erne som har flyttet ut dit og kolonisert det, men den opprinnelige kulturen som vi er veldig glad i, da. Og som han tok med seg inn i Turbo Negro. Så nei, Thomas er bare hel ved. Kjempebra fyr. Ja, du må komme på scenen en eller annen gang, da. Kanskje jeg skal få fikse det selv. Ja, du driver på å leke med tanken, du driver på så... Ja, det er noen greier på gang her. Det jo, men Seltzer er liksom sånn selvdreven maskin selv, så han gir vel ikke å bli med på andre sitt opplegg. Han kan jo bare selge ut hva faen han vil. Jeg vet ikke, altså, det som er greia med Thomas Seltzer er at han er sin egen mann. Du kan si hva faen du vil om Thomas Seltzer, men han er ikke sånn drevet av et ønske om sosial status eller å bli venner med de kule folkene. Mm-hmm. Han gjør de tingene som han selv synes er interessant, ja. Å snakke med de folkene han har lyst til å snakke med. Han gjør de tingene som han tror er gøy. Mm. Og det er ikke det ganske inspirerende å leve livet sitt på den måten, spesielt når du ser at det går an, da. Ja. Kanskje det blir Trygdekontoret blir første stopp, da. Da er han i gang med podcast der. Har han gjort det? Ja, det er i gang nå faktisk. Jeg tror de har spilt inn en første sesong nå. Ja. Så det var jo jomme på tide. Ja, det synes jeg virkelig. Sånn, det er egentlig et format som passer bedre for podcast enn for TV. Jeg har jo sagt at med podcasten her så jeg egentlig for meg at mitt sånn store rum var å produsere denne podcasten her for Thomas Seltzer. At han var programleder og jeg kunne være produsent. Var det det du startet med? Ja, det var det som var på en måte sånn der, faen, det vært gøy å lage podcasten til Thomas Seltzer en dag. Da skal jeg lage norsk Joe Rogan, tenkte jeg. Han hadde vært liksom perfekt type på at det passer eksponert, masse drøye meninger, stort nettverk, alle liker den. Og helt plass tenkte jeg bare sånn supert, og så tenkte jeg sånn, nei, faen, skal jeg bare gjøre det selv? Det ja, men nå beskriver du deg selv, liksom. Det er stort nettverk, masse drøye meninger. For saken er at du har jo ikke veldig mye drøye meninger, men ordskiftet har jo endret seg så mye at det som var ganske... mainstream og ganske kjedelig, bare for 10 år siden, er nå liksom sånn, ja, det er helt, wow! Ja, det er drøyt. Han sa at det finnes 2 kjønn. Ja. Oi, det var litt farlig. Ja, det har jeg sagt flere ganger i podcasten også. Det er fotballpodcasten Skivatse, og Thomas Seltzer har liksom vært det som dro meg litt i gang på podcastfronten i Norge. Ja, vi var på Franco, oldefaren din, og så skriver du videre her, altså at det blir et lite hopp da, hvis det ikke var noe mer der, så er det sånn, skriver du om hvordan den spanske økonomien da skjøt veldig fart på 80-tallet, men på da, så vidt jeg skjønte på, ganske gale premisser. Jeg vet ikke om det var så gale premisser, men i alle fall så fant Spania veien til økonomisk vekst, men det de også fant var veien til enorm sosial ulikhet. I Spania, i skrivende stund, så 1% av befolkningen kontrollerer 25% av rikdommen i landet. 1%, så for 25%. Mm. Det er mer enn i USA. Mens 50% av befolkningen står for 6,7% av velstanden i landet, av pengene i landet. Er ikke dette et sånt europeisk problem? Så jeg mener Thalberg skissert i en av bøkene sine, som jeg også refererte flere ganger, at i Europa så er det mindre dynamikk blant de rike og velstands, mens USA har helt andre stressfaktorer som gjør at de rike ikke kan i større grad forbli rike over veldig mange generasjoner, at det er veldig mye mer stor utskifting på, altså hvis det er spriket stort der borte, men utskiftingen er veldig store, for det er, du kan liksom, det er så stor dynamikk i økonomien, mens i Europa så er det mye gamle penger og mye arv og sånn. En interessant teori. Jeg tror at det du sier nå er veldig kontroversielt, for de som har kritisert skjevheten i inntekter og velstand i Europa, kommer stort sett fra venstresiden. Og det gjør at det er umulig for dem å si det du sier, eller implicit, at kanskje kombinasjonen av tøylesløs frihandel og kapitalisme, kombinert med store stater og et svært regulert marked, gjør det veldig lett for de menneskene som ender opp på toppen å forbli på toppen. Mm. Altså, for at du har ikke den der anarkiske, enorme, permanente økonomiske revolusjonen som er i USA, der du liksom
formuer skapes og kollapser hele tiden, ja. Mens i et mye mer regulert samfunn som i Europa, så blir det sånn at de som klarer å karre til seg, hvis du er den 1% som har karret til seg 25% av rikdommen i samfunnet, så er det ganske god sjanse for at du kommer til å klare å videreføre det til neste generasjon. Mm. Fordi at vi er regulerte, vi har velferdsstater, vi har et system som har veldig mange checks and balances. Da. Ja. Kanskje det er din revolusjonære tanke. Skriv doktorgrad. Ja, det har jeg lyst til. Det har jeg gått til, så det er bare... Hvordan gjør jeg det? Hvor begynner jeg? Ja, det er jo det at først så kommer du opp med et interessant spørsmål, ja. Så leser du opp på hva andre har skrevet om dette spørsmålet, og så forsøker du å finne ut om det finnes en liten flik eller et hjørne som ikke har blitt bra eller adekvat dekket av andre. Så skriver du et research proposal. Har du, det er jo litt sånn, det er litt stygt å si da, men det var litt sånn at Mette Marit, hun ville ta mastergrad, men så viste det at hun ikke hadde tatt X-fil, for det er litt en progresjon da, i dette, så du må nok ha tatt bacheloren din før du kan ta doktorgraden. Kan ikke starte rett på doktorgraden? Jeg har to god tid i romhjulet, så jeg lurer på om jeg bare skal se på det da. Ja, ellers kan du jo ta og kjøpe. Kjøpe en ferdig en. De selger den på internett, veldig populært i India, skjønt, og kjøper liksom fra... universiteter som høres jo Harvard med dobbelt V og sånn. Ja, det er også en god løsning. Ok, men da har jeg bare et par muligheter da. Ja. Hvis jeg skulle få veldig litt å gjøre med podcasten her. Ja. Så er det jo videre til... vi var på 80-tallet der. Ja, liksom sånn... bare for å snakke litt mer om arbeidsmarkedet i Spania, for det som skjedde i Spania er en sånn historie, det er bare en avart av det vi så i forhold til Nederland også, men i Spania så fikk man storstilt arbeidsinnvandring fra Nord-Afrika, og tradisjonelt så har Spania helt frem til Francos endelikt, var et landbrukssamfunn som lagde liksom vin og poteter, og liksom, de var mye jord, ganske enkelt, mye jordbruk. Men det storstilt arbeidsinnvandring fra Nord-Afrika rev bånden ut av arbeidsmarkedet, for at lønningene ble så himla lave, så man fikk da stakkarer fra Maghreb til å gjøre jobben, og det stengte da jordbruk som karrierevei for unge spanjoler. Og det er en del av historien til at de blir så overutdannet, det er på grunn av at deres sentrale sektor, plutselig så er det ingen vei inn i økonomien og en middelklasseinntekt ved å jobbe i jordbrukssektoren lenger, for man skulle selge det så forbanna billig, ikke sant? Og det er jo fint, alle vil ha billige poteter. Men så er det jo sånn at folk må jobbe et eller annet sted også, og det klarte man ikke helt å finne en løsning på. Og da så, i Spania så rev man i stykker det som liksom er samfunnskontrakten i alle vestlige samfunn, og det er at innsats pluss formelle kvalifikasjoner er lik jobb. Altså at hvis du har papirene på at du har utdannelse, og du viser arbeidsvilje, så skal du få jobb. Men sånn har det ikke vært i Spania på ganske lenge. Og for å gjøre det verre, da, så er det liksom at Spania har den samme greia som vi har i Norge, at man har en sånn gruppeklem, som man kaller trepartssamarbeidet, der arbeidsgiverne, fagforeningene og staten går sammen og blir enige om lønnsdannelsen, minstelønnen og industriarbeiderlønnen og sånne ting som alle forholder seg til. Og det er jo veldig fint hvis det er en lønnsdannelse som refererer til flertallet av de som jobber. Men spanske økonomien, i likhet med norske økonomien, i likhet med mange andre økonomier, har begynt på 2000-tallet å bli en økonomi med insidere på innsiden av dette systemet, som da fikk nyte fruktene av alt det som har blitt fremforhandlet, de trepartsforhandlet, sykepenger, feriepenger, tariff, liksom arbeidstidsbestemmelser, hele greia. Mens svært mange ble stående utenfor dette, om å jobbe for langt lavere lønninger uten alle disse godene. Og fagforeningene representerer jo bare de som jobber innenfor deres sektor, og problemet blir at når da denne sektoren da, som omfattes av trepartssamarbeidet, rammer eller lager regler for en stadig mindre del av arbeidsstyrken, så blir det ganske kjipt for de som står for utsiden av det, som lever da i en ekstremt brutal kapitalistisk
system der veldig mange unge spanjoler jobber for 50 euro om dagen. Og for 50 euro om dagen så har du ikke råd til å leie deg noen leilighet, du har ikke råd til noe, du har akkurat nok til å kunne liksom spise, og det er omtrent det. Og det er liksom, i Spanien så kaller det mil euroistas, altså de som tjener 1000 euro i måneden. Altså, tjener 8000 kroner i måneden. Mm. Som jo er alt for lite til å leve på, ikke sant? Og det er derfor folk må leve med foreldrene sine, og det er derfor veldig mange valgte å emigrere. Mye fellestrekk med Hellas her også, er ikke det sånn? Det er mye fellestrekk, men de kalte dem jo pigs. Portugal, Italia, Hellas og Grekenland da, og Spania. Som naturligvis fra, liksom, fra nordeuropeisk perspektiv ble liksom latterliggjort som at de var arbeidssky og hukka på det å ta opp lån og bevilge seg ting de ikke hadde råd til og var late. Liksom. Men det er nok også et element av et arbeidsmarked som ikke fungerer, hvor de på innsiden har regulert sånn at de kan få, de lever i fantastiske velferdsstater, men det er bare dessverre omtrent halvparten av befolkningen som har tilgang til dette, og den andre halvparten lever i et helt annet samfunn. Og i Spania så ga jo dette seg utslag i en folkebevegelse som blomstret opp og blomstret av veldig fort, og den het Indignados. Ja, og hvem var Indignados? De indignerte? Det er de indignerte. Det var kanskje kan oppsummeres som de som har studielån, men mangler jobb. Ikke sant? Og dette her var da noe som oppstod 15. mai 2011, og de hadde jo også store planer om å marsjere helt til Brussel. Ja, jeg synes de er så fine. Ja, for det var mye dreamcatchers og batikklær og ringer i ulike kroppsdeler. Så det var liksom det var den sånn radikale venstresiden som liksom dominerte da, for Indignatos. De fikk seg til og med et eget parti som senere het Podemos. Mm. Det var litt, man må spole det tilbake, for Podemos betyr «we can». Så det var litt sånn der Obama-inspirert, «yes, we can». Liksom. Så de skulle da, ha da den nye venstresiden som skulle være løsningen, så kom de på en kjempeide om at de ville gå til Brussel for å fortelle tsaren hvor vi lider. Og problemet var at jeg tror ikke at de helt hadde tenkt over hvor langt det er til Brussel fra Spania. Så senere så var jeg tilfeldigvis i Brussel da de endelig ankom, og det startet jo som en stor karavane av pilgrimer som skulle gå. Mm. Men da de endelig kom til Brussel, så var det liksom et par dusin ganske sure og sårbeinte spanjoler som sto utenfor og brølte til kommisjonsbygningen gjennom de låste portene, og så kom ingen ut for å svare dem. Det var nesten sånn... Det var nesten sånn litterært. Ja. Det minner liksom om sånne bøker som man skrev på 70-tallet. Liksom. Et folkebevegelse som skal, liksom snakke, skal adressere makta hvor vi lider, og så står de og roper til en bygning, og så åpner ingen dører seg. Det er toppen av tristhet. Det var litt stil, størselig. Ja. De hadde et liten blaff, der de faktisk ble en ganske viktig faktor i et politisk system som på grunn av borgerkrigen, på grunn av fascistregimen, så har de to partier. Partido Popular, som er da høyresiden, som er litt fascistiske. I alle fall så er det liksom... fascistene ga fra seg makten frivillig. Og derfor så var det også en forståelse om at venstresiden ikke kunne liksom gå etter fascistene med fakler og sverd. Mm. For de gjorde det frivillig. Og så man fikk da disse sosialdemokraterne og Partiet Populær som stod da imot hverandre, men med en sånn forståelse av at det var grenser for politikken, at man ønsket ikke å vende tilbake til en sånn borgerkrigsaktig system, og så blir de da utfordret av Podemos. Men Podemos, de ender jo da opp med å, liksom, å bli bare for rare, for woke, liksom. For liksom, de er jo opptatt av alt mulig, fra liksom, kjøttfrie mandager til transseksuelles rettigheter. Og så glemte de litt at de folk de skulle representere er folk som liksom, er litt lavere nede på Maslows pyramide. De trengte jobb og noe å ete. Så de ble da utkonkurrert av et tilsvarende parti som heter Vox.
Så i 2022 så har PP har 30%, PSOE, som er Sosialdemokraterna, har 25%, Vox har 15% og Podemos har 10%. Så man har da fått et slags anheng til høyre for høyre og et anheng til venstre for venstre. Så det litt annerledes i Nederland. Det ikke 17 partier, det 4 partier som er som er som gir som har nok tilslutning til å komme inn i parlamentet. Skal vi også ta litt med om velferdssystemet, for det jo mye som krosser over på den forrige episoden her, men altså det jo, hvis jeg skjønte riktig på hvor du skriver som pensjonsparadokset, som jeg tenkte litt som at du tjener mest i Spania når du trenger det som minst, at når du blir gammel, og at hele velferdssystemet der, så henger det sammen med liksom fødselsrater, innvandring og hele pakka, at liksom, var det ferdig med å kollapse velferdssystemet i 2012 i Spania? Det er fremdeles i ferd med å kollapse. Man tenker på at EU tok og kjørte i gang en såkalt post-covid-stimulus. Det er jo sånn fint, ikke sant? For at EU så liksom at effektene av eurokrisen hadde bare satt seg fast i Sør-Europa. Så den krisen som brøt ut i 2008 var man på ingen vei ut av når da man ble rammet av pandemien, og så puster man dypt, og så blir man enig om å gi to billioner, altså 2000 milliarder, ja, til å bygge opp og støtte da samfunnet i sør. Og det var også dels på grunn av at disse statene slet med å kunne dekke sine egne regninger. Men selvfølgelig så kom da en ny krise mens de delte ut disse pengene, og med inflasjon, og euroen ble svekket, og hele greia ble litt sånn, vrient. Men det paradokset som jeg påpeker er litt sånn, det er en sånn som folk kan gå og tenke litt på, det er at i Norge, i likhet med alle andre land, så er det sånn at man tjener mest når du trenger det minst. Altså når du begynner å nærme deg pensjonsalder, så er lønnen din den høyeste noen gang har vært. Men da er det god sjanse for at du allerede har hus og heim og bil og båt, og alt er nedbetalt. Da tjener du mest. Mens når du trenger det mest, altså når du er da først ut av universitetet, skal forsøke å stifte familie, finne deg et sted å bo og ikke ha bil, da blir du lønnet med småpenger. Og folk responderer på insentiver, og så resultatet er at de får ikke barn, og de utvandrer. Og det er liksom en sånn der utrolig trist greie med spanjolene, for jeg har mange sånn spanske venner som de flokker seg til London og sånne ting. Og veldig mange blir i London, selv om de ikke liker livsstilen. De fleste spanjoler foretrekker å være i Spania. Overraskende nok på samme måte som nordmenn foretrekker å være i Norge. Liksom. Jeg kan godt forstå det. Spania er kjempekult. Og det er en veldig distinkt måte å leve livet sitt på. Men Spania klarer ikke å gjøre livet levelig for de unge, så de velger heller å bosette seg i andre land. Og så blir det jo sånn at når du får barn i et annet land, så blir det veldig vanskelig å migrere tilbake. Og det er derfor jeg skriver om en tapt generasjon. De mistet en hel generasjon av unge som de virkelig hadde trengt, se på fødselsratene, som bare dro. Og det er liksom et paradoks med europeiske samfunn, men spesielt landet i sør, er at de politiske elitene klarer ikke å få armene rundt det kanskje største problemet som samfunnet deres står overfor, det største problemet man har stått overfor på 100 år, på grunn av at dette problemet ikke på en hyggelig måte plasserer seg på en langs høyre-venstre aksen. Venstresiden er villig til å være veldig opptatt av de som tjener for lite, men er totalt uvillig til å gjøre noe med den overdimensionerte staten. Høyresiden kan være villig til å gjøre noe med den overdimensionerte staten, men de er ikke villige til å skru på lønnsdannelsen. Og resultatet blir at ingenting blir gjort, og så må man vente på at onkel EU kommer og dumper penger på dem. Men problemet er at det er jo grunn til å tro at mye av disse pengene bare ikke kommer til å avhjelpe Spania, for dessverre så er det et samfunn som, jeg vil ikke si korrupsjon, for jeg vil ikke si at Spania er så veldig korrupt nødvendigvis, men det er veldig dysfunksjonelt. Og dysfunksjonelt på en sånn måte at penger har en tendens til å klumpe seg blant de som allerede har masse penger. Ja, ikke sant? Det som faren min også sier sånn der, er så rart at når du blir eldre, han er jo 70 år nå da, at liksom, du har mye penger når du egentlig ikke, liksom som det sitatet ditt fra boka her også, at du har mye penger når du ikke trenger de. Når du trenger de er jo i etableringsfasen når du er ung og alt mulig og sånt, og han reagerer på sånn, hvorfor skal jeg få halv pris på bussen inn til byen? Jeg har jo for faen god råd til å liksom betale den bussen jeg, altså. Og mye sånt, og det er det pussige, men jeg tror da, han er født i 1950, og foreldre, altså min generasjon også, og likesinn, det har jo foreldre som kommer fra liksom, født rundt der da. Og jeg tror de også har sånn nedbetalte hus,
De har spart opp mye penger, de kan hjelpe barna sine med boliger og den type ting. Veldig vanlig i Norge, tror jeg. Mm. Og så lurer jeg på, er det, for det er det vi snakker om, at okay, hvis det her fortsetter, at la oss si når vi blir gamle, da kommer vi også til liksom å ha nedbetalte hus og alt mulig sånt. Og derfor, det er en stor forskjell nå som foregår. Mm. Det er at folk har, jeg tror de som kommer til å bli eldre nå, kommer til å bære med seg gjeld hele veien opp til toppen. At de drar på seg ny gjeld, nye prosjekter, nye biler, at det er et helt annet type løp nå for de som skal bli gamle snart enn de som har vært gamle. Som, i og med at det, på en måte, det er lettere å få tak i, det har vært veldig billig å låne, og det har vært mye mer lett å få tak i kredit, og at jeg tror det der med å kvitte, altså man har kvitt gjeld på 20-25 år som var før, jeg tror kanskje de nye livene, de moderne livene, er at du har gjeld helt til du dør. Mm. Kanskje? Jeg tror du har helt rett, og det er jo sånn, hvis Europa blir en sånn en versjon av USA, så ser man jo at amerikanere er så sinnssykt for gjeldet da. De har kreditkortgjeld som er samlet sett større enn bruttonasjonalprodukt til flere europeiske land. Så folk liksom er nedsyltet i gjeld for å kunne ha en middelklasse livsstil, og det er nytt. Yes. Før så kunne man få en middelklasse livsstil i kraft av det å ta seg en utdannelse og jobbe hardt, så fikk du en middelklasse livsstil. Nå må du låne deg til det. Og i liberalismens navn så er jo denne bransjen forbanna uregulert. Liksom. Så det er dyrt å være fattig. Det å, det liksom den, de, liksom de gode nedbetalingsplanene, det er for folk som har masse penger. Hvis du har lite penger, så får du de dårlige nedbetalingsplanene, så du blir bare, kommer dypere og dypere og dypere i gjeld, ikke sant? Og det er liksom sånn der, the year of Europe. Ja, ok, greit. Så er det, det vi skal få, man skal få en praktikant, en promille av dere kan få en praktikantplass, men det å faktisk gjøre noen ting med de tingene som faktisk biter unge, det var litt for mye for å be om for EU, ikke sant? Year of Youth, mente du vel? Nei, year of youth, year of Europe er det jo hvert år. Vi kan jo ha et, skal vi ikke ha det i Norge også? Year of Youth, de unge? Synes du, jeg tror at sånne year of greier er bullshit. Selvfølgelig er det det. Og liksom at det er sikkert veldig greit for sånne her PR-folk som selger bullshit, men problemet i Europa er at vi er blitt så opptatt av å kjempe om hvordan virkeligheten beskrives, altså merkelappene, retorikken, at vi har glemt at politikken også kan endre på det som betyr noen ting, altså de underliggende realitetene, hvem som har og hvem som ikke har. Og så er det sånn paradoksalt, siden jeg er sånn bekjennende konservativ, at jeg er så opptatt av dette, men så jeg tror at samfunn må være rettferdige for å være stabile, og Spania er ikke et rettferdig samfunn. Jeg tror ikke at demokratier kan overleve dersom de er urettferdige i generasjonsforstand, altså at en generasjon levde i sus og i dus og bevilget seg alle mulige rettigheter og alle mulige goder, sånn som babyboomerne gjorde, og så etterlater de et totalt tomt spisskammer til neste generasjon, så deretter må sette seg i gjeld for å kunne leve en middelklasse livsstil. Jeg tror ikke at det er bærekraftig. Nei, jeg tror ikke heller. Hvordan går det med de spanjolene i England, London, etter brexit? Er det mange som måtte reise hjem igjen da? Nei, det var mest propaganda det, liksom. Så de måtte jo bare ta og fylle inn et skjema online, og så fikk de lov til å bli. Og saken er at spanjoler er jo flotte arbeidstagere. Inntrykk at de fleste har bare blitt en del av den store stuingen. For de fleste bosetter seg jo i byer. Og det er jo høyt utdannede, bra folk, liksom. Spanjolene er ikke, de er jo ikke rare på noen som helst måte. Det er veldig lett å forholde seg til. Altså, fantastisk kultur. Så liksom, alle bør jo ha noen spanjoler i byen sin, synes jeg. Fortalte jeg liksom, at jeg var på Island, det var noe skikkelig sånn der eye-opener for meg. For det, liksom, da fikk jeg snakket med en islandsk kollega, så sier han, liksom, dere nordmenn, dere er bare så jævlig arrogante. Dere ser så utrolig ned på Island. Og så sier jeg, la meg arrestere deg der et øyeblikk. Vi tenker aldri på Island. Og jeg tror nok at det er litt sånn med at portugiserne er veldig opptatt av hva spanjolene måtte mene om det, men spanjolene tenker aldri på dem. Det er jo litt arroganse i det, da. Det er jo... Ja, nei, men det er jo det som er så vondt med å være liten, liksom, er at du tenker så mye på hva storebror måtte mene, så viser det seg at storebror egentlig
ikke offre deg en tanke. Ja, det jo, altså feriemål. Nej nej, det är inte en nedvärdering av Island. Island är helt fantastiskt. Skulle önska att vi tänkte att vi, men jag tror att liksom att vi, även om vi skulle ha the year of Iceland i Norge, i isländska år, så vill inte det förändra så väldigt mycket på det. Det är liksom bara en sån dynamik i en världen där de mäktiga gör vad de kan och de svaga lider vad de må. The year of dress ska vi ha podcasten här. Ett helt år må gå med dress. The year of dress, men det vill artigt the year of kjole då. Kjole. Ja, dress er jo kjole. Og sånn, ja. Afta, nei, den må vi ta bort. Ok, hvor, vi har gått over en time her nå. Vi har gått over en time. Vi har det. Kan jeg bare ta så avslutte med å fortelle liksom noen sånne hardslående fakta her, eller? Det det hardslående fakta, okay. Sier vi ikke nei til. Eurostat, som EUs statistiske byrå, det deres SSB, forteller at en av tre ungdommer i Europa lider av konsekvensen av fattigdom. En av tre lider konsekvensene i sitt eget liv. Og i 2021 var 33,6 millioner og 5 millioner av unge mennesker i alderen 15-29 arbeidsledige i EU. Altså 5 millioner unge mennesker arbeidsledige, og 33 millioner totalt, 33,6 var arbeidsledige. Og det er ikke helt greit dette her, altså. Og jeg tror at liksom, hvorfor skal man gidde å høre på Asle Gnåle om dette her? Vel, det er godt mulig at dette her er sånn at det er også og tute om ting som viste seg å løse seg selv, men jeg tror ikke det. Og det er pointet kanskje med å høre på Europa-trilogien, er at man får litt grann forståelse av hva var det som gikk feil. For jeg tror at det er en regningsdag som ligger foran oss, og ikke så langt inn i fremtiden, der det kommer til å bli skrikende åpenbart for alle, kanskje med unntak av nordmenn, at vi ikke kan fortsette på denne måten lenger i Europa. Og da vil vi se at vi står overfor et problem som er uhorvelig komplisert, hvor enkle løsninger er lettfattelige, men feil, og hvor vi må adressere spørsmålene på samfunnsnivå, altså at vi må begynne å gjøre ting på en annen måte. Mm. Og en av de tingene som vi trenger å gjøre på en annen måte, er at vi må gjøre plass til unge i arbeidsmarkedet. Det der greiene med å underbetale unge, det der greiene med å overutdanne dem, og samtidig som at man skaper en stor gruppe av folk, så av en frilanserøkonomi som ikke er rammet, som ikke er rammet inn av trepartssamarbeidet, som er skamløst utbyttet. Det er ikke bærekraftig, da. Det er ikke det. Og hvis ikke de etablerte partiene klarer å finne løsninger på det, så får man alternativer, da. Og i Spania så var det først Podemos fra venstresiden, men nå er det Vox, og de gutta der de har i klippet, ass. Da er det tid for å plugge trilogien. Det har vi ikke gjort, vi glemte det i forrige episode. Man må plugge det i alle episoder. Det er jo hver eneste episode er jo en trilogi-episode. Tror du skulle si hver eneste episode er en plugg? Ja, det er jo det. Vi, Dreyer Forlag, gir ut alle tre bøkene som jeg har skrevet om 2010-årene, årene 2010-2020, for i ett bind, som litt annet som praktisk gave, litt annet lekker. Og, da vil si rødt, hvitt og blått, jernbure og gullbrikkespillet. Men titlen på denne er faktisk Europa-trilogien. Ok, ja. Så det er ingen av de titlene der blir bært videre inn i den trilogien? Nei, nå får du den store, tjukke boka på 800 sider, bare. Holy moly, jeg er skikkelig svær greier. Som du kan få kjøpe til en hyggelig pris på Dreyers Forlag, men da må du bruke promokode Europa. Hva er rabatten da? Har vi før? Jeg tror, det er liksom, Norge er jo så regulert at forlaget sa vi har ikke lov til å selge med mindre enn at det er 12% eller noe sånt, for den er jo rykende fersk. Oh, ja. Men de 12% skal dere få. Forlagsbransjen, er det på at det er en bransje jeg er glad ikke er en del av, som jeg hadde blitt ganske hissig på, så er forlagsbransjen og alle de konvensjonene der inne. Fy faen. Jeg har inntrykk at det er mer enn en bransje som du er glad for at du ikke er del av, Wolfgang. Man, det blir bare mer og mer ulv, jeg er jo helt enkelt. Du er sånn Herman Hesses steppeulv. Ja, det blir jo ikke sitte på utsiden og bare rant og skrike, men det blir jo noen bokutgivelse på meg
på et eller annet tidspunkt i livet, og da, da blir det knallharde rates, altså royalty rates. Ja, okay. Ikke inn der og føye med et jævla system der, altså. Altså du skal gi ut på eget forlag og... Da blir det eget forlag og ordne noen distribusjonsgreier og virkelig bare snu opp og ned på det jævla systemet der. Det er jo mange som har gjort allerede og sånt da, men det er jo... du ser mange store bare finner jo nye måter å gi ut bøker på og selger de selv. Jeg vet, men det er jo det, det som... Når, folk, når forfatterne kommer til å innse hvor få bøker du trenger å selge for å tjene det du tjener hvis du selger mye med av forlagene, så tror jeg at det er mange som kommer til å begynne å gi ut bøker selv. Altså. Ja, så kan jeg skjønne de som går til forlagene for liksom en starthjelp og litt sånn promotering, men altså det, er, ja, det er ikke mange bøker man skal selge for å gå litt i pluss og få den der snøballen til å rulle. Nei, men hvor lenge kommer vi til å lese bøker så mye lenger? Jeg er ikke så sikker på det. Jeg er på podcasten nå, vet du. Lydbøker. Lydbøker, ja. Men så er det liksom noe spesielt, synes jeg, da, med det også... å ha en bok i papir. Ja, ja, ja. Jeg synes det er dekorativt, og det er kult å ha. Neste sted vi skal bo i, så skal det bli bibliotek. Da skal vi sette opp de som en slags... Jeg synes det er veldig varmt og koselig å ha det i heimen. Du forbereder deg på å bli en sånn gammel mann der du sitter og røker pipe og leser obskur litteratur? Altså, hvis jeg finner en, på en måte en helsebringende pipegreie, så er jeg med, altså. Pappa røykte med mye pipe da jeg var liten, husker jeg. Jeg har mye på sånne bilder. Ja. Jeg sitter på fanget hans, så er det altså sånn piperøyking. Og jeg husker lukten og sånt. Når jeg jobbet på bensinstasjonen da jeg var 18-19 år, jeg kunne stå og altså, lukte på de her Petterøs-pakkene. Jeg bare elsket den lukten av sånn Petterøs-tobakk. Ja, det lukter jo så godt. Fantastisk. Det og bensinlukt, ikke rart jeg koste meg på den jobben der. Jeg tror nok at du kanskje... Jeg tror ikke at det er så farlig å røyke den pipa. Du inhalerer ikke, vet du. Oh, ja, nei, hva vet jeg? Jeg har aldri gjort det. Ta bare kokain og sånt. Så. Det var da en veldig underlig ting å avrunde med. Skal vi la den henge, eller? Vi la det, vi kan gjøre hva vi vil med den. Jeg har brukt den til det den er nyttig for. Men hvor skal vi videre? Fra kokain og Bilbao til... Da skal vi til Paris, og vi skal snakke om kriminell arkitektur. Oh la la.